Her stod et sted stadigvæk, Torshuset, Kjøtteby Høygård. Og så hei man, så sier man om at det ikke kunne kunne bruke til okkur, det stod tømt. Det ble ikke brukt til nek. Og så var vi trutcher, Jekon Ingvard Olsen, Niklas Folkbo og jeg, som tog seg sammen, og kjørte av at vi får at prøve okkur, og i hesten i rosen. Og vi fikk ut alle kjeps, og reparera vårt kvart annet av de sårnækene. Og fikk oss å kanne etter, ikke ikke være møvelig, jeg finner ikke just okkur spør og svarskjeft. Det svarskjeftet var så interessant ut av togene. Her her var vi i Trøyfors. Det måtte kunne finnes okkur. Og det som vi funnet fram til, det var ikke være møvelig at gjøre okkur kjørafjord. Hundafjord for eksempel. Ursvarskjøpt, Torskan og Seljan som tar kjønnet. Men, jo, det visker interessant, men det visker sånn at sølelige ble kanskje ikke så interessant, og at her var noen store som lå av tog, og tog møtte dem alle stedene, skvett og kanna gjetter og sånne. Så vi får helter at prøve å stanna. Og det som la fremst kjøkken, alle vinn kjøkken, det var Torskjøk. Og vi tilte så at vi skulle prøve å fære innenfor okkur vi Torskjøk av Svarskjøft. Og det som vi så kom til, det var til at vi kom av Torska Svarskjøft av Fars. Vi måtte Svarskjøften simpelthen til Fars først. Og så ble han Torskjøver og en her Tromlo. Kvar och en naturlig tromlan som var uppvärmd vid dampe. Fick svarskjaften spröjta igen av solna och så igen att han ögde men också var det torst. Och så blev det mälle och en arkvötn och så hette svarskjaften pulver här. Och jag huxade var att folk kunde köpa det här färset och en förrättning. Som torst, færa heim og opplysat atter i vattnet. Og her kunne jeg suggera en frikadello, eller hva det skulle være. og i handlarna kom så pakkar, du kan forstilla deg det at det er eplamås, så du pakkar, vi tvei må brøv og nøy, hver og hver og takkstad er her, og løst det opp, skjønner jeg. Ja. Det är ju det här Jack hantliga väl, men det blev bara det första marknaden som var avtäckaren här. Och det helt vi var för lite, vi måste bo här. Ja. Det är som framtäck alla togina. Det var, alltså du ser, det pulver i en så grovlig stärskan fiskalukt. Mycket så underligt, men det är en alltså. Ja. och det gick framtäck i ödlo som vi gjort. Så vi prøver av Østen, at det var den største fiskalukteren som var et halvt problem, altså. Og vi arbeidde som vi forskjellige, og så kom vi til en ting, og det var at bruke det til proteinpulver. Og her fikk vi avtaler vi utenfor folk, Døylois i Danmark, her hadde vi en cykelryttare som virkelig gikk høyt opp i det, og gjør det nekva rønte for jeg. Men det var at jeg lukta så størst at jeg kunne ikke fære med det folk, simpelthen. og så får vi til høst vi å vite at vi skulle gjøre det i tablettform. Kjøpte så en tablettmaskine, og gjør det så det første rønte når vi hadde tøft. Og det er ikke funnet. Ser det godt. Og så ble det her, atlene være, vi skulle ha disse tablettene her, og i løtten som vi har her, 240 kvarjere døs. Men det var alltid lukten her som var så sterske, skjønner jeg.
så färra vi till holt vi forskjellet, vi finge där pulverkorst och kapslar. Lyckla kapslar som det fanns sommartabletter och ger, tjock och det kjellet. Och kvar och lukten inte var så stärskor, men han var här. Ja. Och Øysene prøver å legge det ned i ærsk, så du øysene først tabletter i det, skjønner du? Ned i ærsk, og så langt som det ligger i ærsken her, så er det ikke lukter som vil til det, skjønner du? Men tek det jo, så lukter det etter her. Her er det så til som vi slutter oss vi lenge tog for å komme til løs. Men tabletten her, det blir bare bedre og bedre måttekner. Vi tar til å Jag har lagt den här av Aarhus kommunalhospitalet. Han stod 8-4 nekvån kanninger som kjørt av livet. Og det var iver 8-20 hospitaler i Danmark som kjørt reglerlige kanninger. Og det var ikke sånn at tablettene var bare bedre og bedre meldtekner. Så en av feriene så kom vi til samband vi Först en fyrtök och i fridsversk för man vinst i Katlaristån. Och här var en person, han var ser av att det här måtte kunna lätta sig göra att finna till hans lukten. Och tar täckas så, och han kallade det för tar kota av tabletterna. Det här blir blåstar upp och in i en tanka och kvar så att det här, den här kotingen blir spröjt in. Och där kom ut att det helt var jag var nere ta en 500 tabletter. Inte spår av lukt. Så här tärkai. Så tär tabletterna att han att det var ju finast i ordavart. Alltså ta helt vid och att det var jag var ju vunnit här som la för framan så nåt. Men nu börjar det ta vid nu skulle utvisa tabletterna i ordligen utvisa. Nu begynner krøvene å komme, og de var rettelig streng. De var rettelig streng, og begynner på tablettene selv, om fyrtøkene kjøkken og fremløslene og det hele. Sånn. Altså selvfølgelig, det er krøvene rettelig streng rundt av flekkerbrytjen og solnerker. Men det här kom så grudliga bäck på och att det var så härst. Då nu kommer du in av medicinalutnägen. Och det är inte bara. Självt om det är en av de bästa avtäckare du kan få av kvar prysiga en gång. Så det här kom grudliga bäck på och. Och det här så det här visar att det blev för tungt för källiga. Vi måste simpelthen lägga kanske ner. Ta sista forsen.